Liksom, eller så bruker jeg ingenting. Oi, ja. Hei dere, jeg tenkte jeg visste dere min nye hverdagsrutine, eller hverdagssminkerutine. Jeg pleier å lage hverdagssminkevideoer ganske ofte. Nå er det ganske lenge siden jeg har laget en skikkelig ordentlig video, og fremover så har jeg tenkt å lage flere videoer, bedre redigering og bedre filming og lys og sånt, for nå er det sommerferie, og da er det masse tid, forhåpentligvis. Så ja, jeg reiste til Spania den 12. juli. Så den 12. juli og frem til 10 dager etter det, eller nå, jeg tror det er 10 dager, så må jeg forhåndspublisere videoer. Derfor er jeg nødt til å lage veldig mange videoer nå. Så om dere har noen tips, eller noen videoforslag, eller noen videoønsker, så må dere love meg å kommentere dem under, fordi, altså ja, det gjør meg så glad. Og ja, så hvis dere ønsker videoer, hvis dere har noen videoønsker, så lover jeg at jeg skal lage dem, men dere må bare kommentere dem under, så skal jeg prøve å få laget dem, så. Dancing on, do the boogie all night long.